Allerede da vi søkte, så var det spørsmålet om den europeiske menneskerettighetsdomstolen og dens plass i Norge. Norge fikk dommer mot seg, og det ble kritisert, og det ble litt rabalder. En av hovedutfordringene med disse internasjonale domstolene er at det begynner å bli mange av dem, og de begynner å ha makt og innflytelse. Etter hvert så begynte man å stille spørsmål ved hva er det de egentlig gjør for noe, og er det legitimt det de gjør? Og hvorfor skal noen av oss adlyde når domstolen sier det? Noe av det som er morsomt er at vi er jo nysgjerrige på nye forskningstemaer hver av oss. Så når det er en filosof og en jurist, så blir det liksom helt nye spørsmål. Og Geir må forklare meg liksom de elementære tingene av folkeretten, for jeg har ikke hørt dem før. Og jeg må forklare ham helt elementære ting i filosofi som han ikke har hørt før. Og så blir det spennende nye spørsmål ut av det. Og da fant vi hverandre og tenkte at det var morsomt å drive forskning og virksomhet sammen. Plurikors, det er et senter for fremragende forskning, også kalt et SFF. Mange unge forskere, som enten er postdoktor eller doktorgradsstudenter, og det består av tre fagdisipliner, juss og statsvitenskap og filosofi. Jeg er opptatt av mine spørsmål, men jeg får ikke stilt dem, og jeg får i hvert fall ikke svart dem uten å høre på og trekke på funnene fra de andre. Senteret har jo da bidratt til å sette Oslo på kartet når det gjelder internasjonal juridisk forskning og tverrfaglig forskning. Så mange av kollegene har fått publisert så mye fantastisk banebrytende forskning i topptidsskrifter, som så blir lest av andre og brukt i undervisning i juridisk arbeid, i filosofisk arbeid. Og så tror jeg at det har inspirert andre til å søke om nye sånne sentre. Jeg tenker prisen er jo et slags uttrykk for at det er denne typen forskning og formidling og undervisning er det universitetet er til for. Og jeg tenker i hvert fall selv at senteret vårt er et eksempel på at dette kan vi få til ved å samarbeide på tvers. På tvers av generasjoner, på tvers av fakulteter, som er verdt å kopiere.